Thank you.
der han... Oppdager den at jeg er borte. Han kjørte feil? Ja. På siden der kommer han. Det er sykkelrittet da. På siden der kommer Geir, men det er ikke det feil. Sykkelen går bra da. Jo, takk. Jeg hadde hjulløft etter jeg skatt, eller? Du er ikke noe.